Kjære landsmøte, dirigenter. Hvis vi googler Norwegian prisons, får vi opp overskrifter som «The world's most human prison», «Where inmates are treated like people», og «Norway is doing something right». Noen mennesker blir av en eller annen grunn veldig sint av dette. Jeg blir tvert imot bare stolt. Stolt av at vi har den mest humane kriminalomsorgen i verden, med de beste tilbakefallsratene. Når programkomiteen har foreslått å bygge norske fengsler i utlandet, og å gi dårligere vilkår for innsatte med andre statsborgerskap, er dette et skritt i feil retning. Når Norge har tenkt å bygge og drive norske fengsel i utlandet, vil det skapes tvil om hva for noen lover som skal gjelde for de innsatte, samtidig som vi taper arbeidsplasser og økonomiske gevinster hjemme. Når kriminelle med utenlandsk pass ikke skal få de samme mulighetene til å skape en bedre fremtid for seg selv som norske, er det en politikk som gir ulik straff for like forbrytelser. Et fengselsopphold skal oppleves som en straff, men for de aller fleste skal det også være starten på en vei tilbake. Dette prinsippet må ligge til grunn, enten man er fra Ringerike eller Romania, om man må sone i Halden eller på Åna. Kjære landsmøte, stem for dissens 12 og 13, og nei til norske fengsel i utlandet og svekke rettigheter for utenlandske innsatte. Da neste delegat. Ja, da fikk du en replikk fra delegat 105, Snorre Loen. Kjære landsmøte, kjære Serine, jeg håpet du skulle rappe, men dessverre. Jeg er enig i veldig mye av det du sier, men jeg er veldig uenig i konklusjonen. For alternativet her er jo at vi sender dem til sine egne fengsler i utlandet gjennom utsendelsesavtaler. Og jeg tror det er veldig mye mer humant og mye bedre å sone i et norsk fengsel i Russland enn i et russisk fengsel i Russland. Svareplikk. Ja, det er jo litt annen argumentasjon enn det som står i programmet. Der står det nemlig at man har for lite fengsel i Norge, derfor skal vi sende dem til utlandet. Da mener jeg at det er mye, mye bedre å bygge mer fengsel i Norge, sånn at flere kan sone her. Men selvfølgelig skal vi sørge for at flest mulig kriminelle utlendinger må sone i sitt fengsel hjemme.